denne her går. Ytterste delen, det ytterste laget, skal vi også skjære av. Og dette kunne man jo da bruke til sandalene for eksempel. Men om man skulle lage papir, så var det altså ikke denne delen man benyttet seg av. Fordi den knekker rimelig lett. Knekke litt grann på det. Men det var den innerste delen som man da skulle bruke. Hvis man tar en bit av denne her, så knekker den også. Men hvis vi da gjør sånn her, banker litt grann. Så tar vi bestemors kjevle. Og det jeg gjør nå, er at jeg får ut all væsken. Og når væsken da er tatt ut, så er den lettere å forme. Disse bitene legger man da i vann. Man lar det ligge i cirka en ukes tid. Da får de en ganske så lys farve. Ligger de lenger, så blir de mørkere. Det vil si at de bildene man ser som har mørk bakgrunn, de har ligget lenger i vann. Det er ikke noe ekte, uekte eller sånne ting. Men selvfølgelig, de mørkere har litt høyere verdi, for det tar jo da litt lengre tid å lage det. Men etter da cirka en uke, så legger vi disse sammen. Legger vi bitene ovenpå hverandre, bit for bit. Du ser, bit for bit. Dette la man da under noe sånn som det her. En slags form for pyramidesten, kanskje. Så lot man det da ligge en ukes tid til omtrent. Og da... Tada! Så fikk man papir av papyrus. Så har vi jukset. Det er veldig sterkt. Man kan rulle det. Man kan rette det. Og det holder fortsatt. Ikke verst. Det er altså bare planten i seg selv og vannet som da gjør at dette her setter seg sammen. For det er en naturlig stivelse i denne papyrusplanten. Til faren, han skal det bare vise at han er riktig nok, at han er god faren. Så er det en skål, eller en krukke. Der oppi ligger hjertet til faraoen. Som vi husker, under mumifiseringsprosessen kom den tilbake igjen. Her ligger en fjær. Det er sannhetens fjær. Om hjertet er tyngre enn denne fjæren, da kommer monstret og spiser den opp. Og man kommer ikke inn i dødsriket. Det er folkeguden Horus. Han var jo den som da ble født på ny igjen. Han var sønn av Osiris, dødsrikets gud. Og han fører faraoen inn her til Osiris. Young boy, Atis was a brave heart. So this is the holy bow.